Her er fra testen om nervesystemet. Jeg går gjennom testen og så prøver å gi riktig svar på spørsmålet. Og forklare hvorfor det blir riktig svar. Hva betyr ordet autonomt? Autonomt betyr selvstyrt. Auto-automatisk selvstyrt. Så det er selvstyrt her. Autonome nervesystem har to ulike reaksjonsmønstre. Hvilke? Sympatisk og parasympatisk. Og det sympatiske reaksjonsmønstret, det har man når man blir redd eller sint. Og da puster man fortere. Blodet går til musklene. Hjerterytmen øker. Mengden av blodsukker i blodet øker. Blodtrykket i blodårene øker. Pupillene blir større. Og musklene i innvollene slapper av. Det er det motsatte som skjer når det parasympatiske reaksjonsmønsteret slår inn. Det er da man slapper av. Ok. Sentralnervesystemet er beskyttet av knokler. Ja, det er riktig. Hjernen og ryggmargen, de er begge to inn i knokler, og det er fordi sentralnervesystemet er den viktigste delen av nervesystemet. Hvis noe galt skjer med det, så kan du enten dø eller bli lam, eller få andre veldig alvorlige skader. Sentralnervesystemet består av to deler, hvilke? Det består av hjernen og ryggmargen. Nervesystemet består av to deler, hvilke? Det består av det perifere nervesystem og sentralnervesystem. Det var noe av det første vi tegnet, altså den der rumpetrollet, som da er hjernen og ryggmargen, og så alle de små nervene som går ut fra det, som kalles for det perifere nervesystem, altså nervesystemet som går ut fra sentrum. Det perifere nervesystem deles i tre deler, hvilke? Og det var det her motoriske nervesystem. Nerver som går fra hjernen til musklene og sørger for bevegelse. Det autonome nervesystem som er selvstyrt. Styrer blunking, pusting, hjerterytme og en del andre ting. Og det sensoriske nervesystem. Som går mellom sansecellene, for eksempel i huden, eller øynene, eller i ørene, og hjernen. De kommer fra sansecellene og går til hjernen. Så det er tre da. Motorisk, sensorisk og autonomt. Det perifere nervesystemet er beskyttet av muskler. Nei, det er galt. Det er sentralnervesystemet som er beskyttet av knokler. Det perifere nervesystemet, det går ut fra til alle deler av kroppen, og det er veldig omfattende. Hvis man kunne ha sett alle nervene i det perifere nervesystemet, så hadde hele kroppen sett ut som, ja, det er utrolig mange nerver. Masse tråder som går ut fra sentralnervesystemet. Hvilke av disse er parasympatiske reaksjoner? Ja, parasympatisk, det var jo når man var i ro. Vi skal gå igjennom dem her. Redusert utskilling av spytt. Nei, det er ikke riktig. Du trenger spytt for å spise, og når man er i ro, så kan man spise. Hjerterytmen øker. Parasympatisk? Nei. For her skal du være i ro. Økt utskilling av spytt. Det er riktig. Pupillen utvider seg.
Nei, det er ikke riktig, for du skal nå være I ro. Pupillen utvider seg når du trenger å forsvare deg eller stikke av. Pupillen trekker seg sammen, det er riktig. Økt pustefrekvens. Nei, det er riktig. Det er ikke riktig, for økt pustefrekvens trenger du når du trenger å komme deg bort eller kjempe mot noen. Hjerterytmen roes ned, den også riktig. Koble sammen riktig forklaring med riktig del av nervesystem. Det motoriske system sender signal fra sentralnervesystemet til musklene. Motorisk muskler. Det sensoriske system sender signaler fra sansene til sentralnervesystemet, det riktig. Det autonome system sender signaler fra sentralnervesystemet til kroppens kjertler og hjerte. Neste. Hvilke av disse sympatiske reaksjoner? Ja, sympatisk det jo når du trenger å komme deg bort eller trenger å kjempe. Så det når kroppen I alarmberedskap. Pupillen trekker seg sammen? Nei. Hjerterytmen øker? Ja. Pupillen utvider seg? Ja. Hjerterytmen roes ned? Nei. Økt pustefrekvens? Ja. Økt utskylling av spytt? Nei. For du skal ikke spise når du skal stikke av fra noen. Da trenger du ikke mer spytt. Så redusert utskylling av spytt, riktig her.